Yes, nå jeg hos gutta på Roller Safe. De som skal få meg trygt gjennom turen min I morgen, faktisk. Og her det da bremser på rulleski. Det litt uvant, for selv for meg som bare har gått I 2 uker. Så her skal vi dra gårde og bremse. Nice, awesome.